Da har vi en ny koronaoppdatering fra Risør kommune. Fortsatt ingen registrerte smitta i kommunen. Nå nærmer høsten seg, og en del snufser litt og blir småforkjøla, og høstforkjølelsene kommer. Det vil si at mange må holde seg hjemme og føle litt uavklart i forhold til smitte. Og vi har fortsatt en god testing i Risør med god kapasitet, og kan øke den etter behov. Og det jobber vi med, men vi må først se hvor mange som trenger å testes. Dette her kan jo også gå utover arbeidsgivere, at mange må holde seg hjemme. Det gjelder også de som har barn som snufser. Så det er en utvikling vi må følge utover høsten nå. Kommuneoverlegen har vært på besøk på voksenopplæringa Virk og gitt informasjon om smittevern. Det er en skole der elevene sitter nokså tett, men det holder avstand nå etter råd fra smittevernlegen, og også gis god informasjon om hva som skal til for å holde godt smittevern videre. På ungdomsskolen har det vært kroppsøving og bruk av garderober en ukes tid. Det ser ut til å gå bra, og der har også kommuneoverlegen vært inne og gitt gode råd. Barneskolen er det lett at de ulike gruppene og kohortene kommer sammen i frikvartera. Det er godt vakthold fra lærere og andre, men vi kan ikke akkurat gjære de ulike gruppene ute fra hverandre. Men vi gjør så godt vi kan for å holde avstand mellom de ulike gruppene. Nav melder om en liten nedgang i antall permitterte. Det går i riktig retning. Flyktninger som har fått bosetting i Risør har venta lenge nå pga. korona. Det kommer en gruppe neste uke, og det er en familiegjenforening. Og det foregår også etter strengt smittevern. Så husk smittevern, alle sammen. Unngå unødvendige reiser. Unngå større forsamlinger. Vask hender, hold avstand og hold humøret oppe.